Du smiler, Ståle, og det har du god grunn til, til i kveld. Ja, absolutt. Sterkt av guttene i dag, og fikk en velfortjent seier til slutt, synes jeg. Mye bra var det. Åpnet andre gangen litt rann som rufsatt, og vi gir dem litt trua på det, og så får de 2-2, men så klarer vi å løfte oss igjen, og alt i alt så vinner vi fortjent, synes jeg, i hvert fall i forhold til sjanser. Og hvordan var motstand i forhold til det dere forventet? Litt sånn som vi ventet egentlig, vanskelig å si, men balltrillere og teknisk godt lag, og så jeg synes at de kom ut litt sånn som vi forventet i forhold til presshøyden sin, og litt i forhold til typer, og så var det veldig mye likt det vi hadde skjedd for oss. Hva er det som gjør at Rosenborg vinner kampen her? Vi har jo med Midtsjø igjen selvfølgelig, og Bakenga gjør en god kamp. Ja da, absolutt. Bakenga blir jo avgjørende i dag og viser at den hører igjen på et høyere nivå. Og er veldig god i dag også, men Fredrik og Kjemming gjør en god jobb. Fredrik er ikke helt tilbake 100% ennå, men står godt og gjør en god jobb sammen med mange andre. Tre poeng var veldig viktig for å ha heng i gruppa her. Hva tenker du om det som skjer fremover utover høsten? Ja, nei, nå er det en liten pause før neste Next Gen-kamp, ja, men vi har noen andre divisjonskamper og noen tredje divisjonskamper. Vi skal bruke dem godt, og så skal vi få prøve å bruke tida inn mot neste kamp, nå til å kanskje jobbe litt med lag, enda litt mer med lag nå, for nå ble vi i gruppespill, og da er avgjørende å få poeng. Og da er det tre bortekamper igjen, og det blir tøffe matcher, men absolutt muligheter for å få poeng overalt. Poeng overalt, og da må målet være å komme seg videre? Ja, det får vi se på målsetninga, ja, for så vidt selvfølgelig å komme seg videre, men det blir knalltøft, det blir det visst, det er gode lag vi møter, og det blir veldig tøft å komme seg videre, så jeg tror vi må bare ta en kamp om gangen, tenk prestasjon, fin erfaring for guttene, og ikke minst for klubben å få være med på det her, og så får vi telle opp poengene til slutt.